Mari unge kong Sverige, går for en dame konkernas ande. Jeg vil ikke fortryte, jeg klager for etter min vonde tid. For en ryttere vil jeg skjolde Grete som angen. Min faderens dagen i hjelme besviger jeg av landet og reda med kongelig låne. Og ofte det snøn jeg skal det så ærlige hevne til. For en ryttere gir jeg skjolde Grete som angen. Jeg vil låne deg av mine menn og beselda seg forre og jota de gjøre de beste orlogsmenn som både kunne hugge og skjota til. For en ryttere gir jeg skjolde Grete som angen. Jeg vil låne deg av bjellbrett og så ha med herre kan gråe. Som angen. Jeg vil låne deg her over dyre med sitt for i gulvet for sammen morgen ned for fått deg stig som bønderne det meg kår til. For en ryttere dere skjolde Grete som angen. En hellig søndag av messen var gått av det høres verke av ringene høres und av latelse folk overføre til. For en ryttere dere skjolde Grete som angen. Lagde de ut deres vekke fra land, det var så fallerens måte, de var revet syv og susens stryve for uten de andre små båter til. For en ryttere dere skjolde Grete som angen. Ungesberge stannhøye fremre stavn, og ser han Olsson som dere kvistade megnende seier av vinne eller søker ned til bonden til. For en ryttere dere skjolde Grete som angen. Kastet dem i deres